I dag skal vi strømme første timen av Cyberpunk 2077, som dere ser på skjermen foran dere her nå. Og dette her er jo et spill som, når det kom, møtte mye kontrovers, eller mye sterke reaksjoner, fordi dette spillet ikke fungerte veldig godt for de fleste spillerne. Spesielt dere som hadde PlayStation 4 eller Xbox One, altså generasjonen med konsoler som nå er på vei ut, der var det mye problemer med at spillet ikke fungerte noe særlig. PlayStation 5, Xbox One Series X og på PC så var det mindre problemer, men også der var det en god del problemer altså. Så CD Projekt Red, de som har utviklet dette her, fikk jo veldig, veldig mye pepper rundt lanseringen, for dette her følte de var hastelansert for å nå julesalget, og det absolutt ikke levde opp til forventningene som folk hadde. Innholdsmessig så er det jo også en del som folk har vært kritiske til, men det får vi egentlig se på etter hvert, om innholdet er noe å være kritisk til eller ikke. Nå er det jo nettopp kommet en ny patch versjon 1.3 etter 9 måneder med etterutvikling av dette spillet siden det kom ut, så vi får jo se om det har gjort gode ting med spillet, eller om det fremdeles er trøblete. Nå må det sies at i dag så spiller vi på PC, så det du ser her er ikke nødvendigvis representativt for hvordan spillet vil fungere på PlayStation 4, eller Xbox One, eller så klart på andre konsoler. Så ta det og husk det i bakhodet hvis du har lyst til å låne på biblioteket. Det er uansett lurt å låne spillet på biblioteket hvis du vil prøve det, for det er jo helt gratis. Men med det, jeg har med meg to i dag. Jeg har med meg Helene, min kollega. God dag, Helene. Hallo. Hyggelig at du er med meg. Jeg har også med meg en gjest i dag. Musiker, spillentusiast og tidligere kollega Sondre. Hallo, Sondre. Hallo der. Det er dere som er de som faktisk skal få med dere hva som skjer i dag. Jeg er nok bundet til kontrollene, så min interaksjon med dere er nok litt begrenset. Jeg håper dere likevel ser noe som det er verdt å bite tak i. Men jeg tror at nå har det egentlig... Vi er litt forsinket i dag. Vi tar allikevel den forventningsrunden, altså. Nå har jo jeg allerede snakket om alt som ikke fungerer. Men hva forventninger har dere? Vi kan begynne med deg, Helene. Hva er du kjent med Cyberpunk 2077? Har du noen forventninger til det? Nei, den største kunnskapen min er vel at det er Keanu Reeves i det. Og at det var mye problemer med lansering. Mer enn det, vet jeg ikke så veldig mye. Nei. Ja, hva med deg, Sondre? Er du kjent med dette? Jeg kjenner mange som har spilt det. Jeg valgte å ikke gjøre det. Jeg hadde en følelse det kom til å bli buggy. Ja. Så jeg hadde jo litt lyst til å se bugs. Jeg synes jo det er gøy med sånn software gore. Men fra selve spillet, sånn, så jeg er jo veldig glad i RPG-spill. Så jeg er jo litt interessert i å se liksom, systemene og hvordan de fungerer. Ja. Ja, for dette er jo utviklet av CD Projekt Red, som så klart er kjent for Witcher-serien. Så det blir jo spennende for deg som kommer fra Witcher-serien. Mest sannsynligvis heller da enn en cyberpunk-bakgrunn. Du nevnte tidligere på podcast at du har jo spilt cyberpunk pen and paper-rollespillet for lenge siden, så du er jo kjent med det, men det er nok Witcher som sikkert er mest friskt i minnet, vil jeg tro. Jeg har aldri spilt altså, det moderne var... der, så der kanskje jeg legger den samme linjen. Men vi får se. Jeg regner jo med det blir veldig sånn narrativt heavy i begynnelsen her. Absolutt, det er sikkert en introsekvens der man må følge med hva som skjer. Men da trykker jeg inn i spillet. Og så tenker jeg vi setter i gang her med et new game. Og da får vi valget. Jeg tenker siden vi er på konsolkontroll nå, så spiller vi på normal. Dette her er nok... Hvis du synes dette her er litt pinglete, så er det bare å kritisere oss i chat. Jeg kritiserer på chat. Ja, så her har vi så klart de klassiske cyberpunk-bakgrunnen, eller tre av de. Vi kan enten være nomade, en street kid eller corpo. Har dere noen preferanser her? Corpo. Du tenker vi er corpo? Hva tenker du, Helene? Ja, bare... kapitalisme. Er det jobben som styrer oss? Ja. Det kan gå for det. Ja, ok. Da er det corpo vi er. Skal vi være en kvinnelig eller mannlig vi? Samme for meg. Har du noen preferanser, Helene? Nei. Ja, da går vi mannlig, for forrige gang var jeg en kvinnelig corpo, så dette er greit. Dette er ikke min første time, er det vel verdt å nevne. Oi gud, det er en ganske involvert character creation-serie her. Så her kan man gjerne bruke... Her kan man... Er det en randomizer? Ja, for det hadde vært kjempeflott. Ja! På sånne som dette her går det gjerne an å bruke veldig, veldig mange timer. Men med en random... Oi, oi, oi. Ja.
Har vi den der? Veldig stilig. Ja, ok, men la oss kjøre tre klikk. Du må ta det tredje. Okay. Så vi tar tre klikk. En, to, tre. Ja, ok, den var litt kjedelig, men kjør den da. Ok, da er vi an. Dette her er Corpo Cyberpunk nå. Ja. Så er det så klart hva vi er flinke til. Hva har vi lyst til å være flinke til? Vi har 7 poeng vi kan bruke her. Nå, dette her er jo veldig mye på rollespill-delen av spillet. For det er jo Cyberpunk 2077 basert på pen- og papir-rollespillet Cyberpunk 2020. Som da er et pen- og papir-rollespill for 80-tallet. Så det er jo basert på de klassiske rollespillsystemene der du har noen statistikk som bestemmer hvor god du er i forskjellige deler av livet, og så har du tilknyttet skills. Så dette her er jo da et vink til den delen av systemet. Hva skal vi være flinke til her? Cool. Cool. Jeg tenker, ja, er vi en corpo, så må vi være temmelig kul, vi må være temmelig lur. Skal vi være mer cool og lur enn dette her? Er det maks 5? Nei, 6 er maks. Så da, da tenker vi makser ut de to, og så har vi 1 poeng igjen. Og hva er det nå? Ja. Jeg tenker vi må klare å kunne navigere Microsoft Team, så litt teknikal trenger vi også. Ja. Det er viktig. Sånn. Vi heter V Corpo. Few leave the corporate world with their lives. Hvis du har lyst til å lese gjennom all teksten som jeg nå skipper over, så er det bare å gå inn på YouTube i ettertid. Dette kommer til å bli lagt ut i YouTube, og da kan du ta det i det tempoet du vil. Men jeg kommer nok til å hoppe over akkurat denne delen, raskt, for da kommer vi rett inn i spillet. Hey everyone, feels great to have you back. So then, did you all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City, called Kujira, or The Whale? Dette er nok bare ladeskjermen. The airport figured it wasn't safe in Japanese waters. Afraid some local fishermen might harpoon it for scientific research. But honestly, it's quite... Du sa at dette var basert på en pen and paper rollespill. Ja, systemet. Noen av dere som har... Ja, systemet. Noen av dere som har vært borte i det før? Jeg har ikke. Jeg har. Jeg spilte det når jeg var sånn 16-17. Mm. Jeg husker ikke så alt for mye av det. Vi var veldig tullete på den tiden uansett, så... Jeg gikk nok ikke så veldig nøye gjennom det. Men det var en kul setting. Du er all right? Fine. Just needed a breather. Sånn cyberpunk og sånt er veldig lite. Jeg er veldig sånn på high fantasy type settinger og sånt. Så dette her er ikke den type spill jeg graviterer mot generelt. Så jeg er ganske spent der på... Kanskje jeg blir overbevist. Hvis det går bugfri for seg, kanskje? Ja, som sagt, med 9 måneder etter utvikling, så håper jeg jo at det er spillbart etter hvert. Jeg er litt sånn her hard-ass, jeg synes det er. My boss called. Dragged me in because we had to intervene. Jeg kan forresten se fritt rundt her nå, så jeg kan se på... Ja, det er litt divers å se på. Jackie, if you work in Arasaka counter-intel, you're always fucked. Og nå får jeg sånn at dette her er rollespilleffektene. Jeg kan velge hvordan jeg skal snakke med Jackie. Jeg tenker... Jeg er ikke så nær Jackie, tror jeg. Så jeg bare sier at... Nei, jeg går. Listen, gotta go. Work won't do itself. Buena suerte. Så får vi tutorials etter hvert. Men ja, Cyberpunk 2020, jeg spilte den en del i tenårene, jeg også. Men så klart, hva du lager med dine venner i et spill, er jo ikke nødvendigvis representativt for hva spillet ønsker å formidle til deg. Du var uansett veldig gøy. Cyberpunk som sjanger er jeg veldig glad i. Det er den science fiction-sjangeren jeg egentlig liker i det hele tatt. Jeg er jo også litt sånn som Helene, egentlig foretrekker jeg fantasy-settings. Henger jeg på doen med en haug med folk som røyker? Hvorfor røyker dere på doen? De gjør nok mer enn bare røyke på doen. Hei! Jeg kan spyle doen. Ja. Dette her er... Du kan ikke bruke doen. Altså, nei, ikke. På en måte på. Skal dere... Vil dere slåss? Ser ikke ut som jeg kan interagere. Kan du bare mukke til noen? Nei, ser ikke ut som jeg. Da prøver jeg alle knappene, ingenting skjer. Jeg kan zoome på henne. Jeg ble lovet open world gameplay, da skal man kunne slå hvem man vil. Vi får prøve etter hvert. Oi, sitter jeg
Har jeg crouchet den da? Men du kan spyle ned doen. Det er sant. Det er gjerne det viktigste. Nå er det ikke noen refleksjoner lenger. Det var noe litt suspekt. Har vi da truffet vår første cyberpunk-bug allerede nå? Ellers er det jo bare en sånn optimaliseringsgreie der de refleksjoner tar generelt sett mye, mye prosesseringskraft. Men nå er vi da inne i Arasaka Headquarters. Dette her er en av de store korporasjonene som styrer verden i cyberpunk-settingen. Dette er da en av de i sovekvarter. Har vi nyheten i bakgrunnen greier? Jeg vil bare komme seg til Jenkins office. Ja. Eller skal du utforske litt? Og hun kan du snakke med. Hun har ikke noe å si til meg. Ja. Da har vi hopp i knappen. Det er bra. Ja, det er veldig viktig å finne ut hva før det skjer. Jeg føler at de ser litt sånn plastikk ut til de her folkene. Det er ikke liksom... Det er ikke helt naturtro hvordan de ser ut. Tror du det er med vilje, eller er det... Det kan jo være en del av settingen, for dette er jo cyberpunk. Det er jo... Plastisk kirurgi er veldig lett å få tak i, og så klart cybernetiske enhancements som du ser i øynene og på hodet til han som jeg ser på nå. For det kan fort være en... Ja, være med vilje. Men mest sannsynligvis er det jo nå fordi jeg kjører dette her på en... Oi, der hadde vi en interessant glitch. Ja, det var noe gøy. Yippie, yippie. Jeg håper jo på bugs, så jeg synes jo det er moro. Jeg får litt sånn der Mass Effect Andromeda-følelser av disse karakterene. Generelt sett så er... Ser litt sånn livløs ut. Generelt sett så er lyssettingen og liksom hva shaders de bruker og sånt, er veldig Mass Effect-aktig, så jeg forstår jo den sammenligningen. Men som jeg skulle til å si, en del av at ting ser kanskje litt kunstig ut, er jo fordi at mitt grafikkort er en 1660 Ti eller noe sånt. Så det er ikke verdens sterkeste. Hadde du kjørt dette her på et 380 eller noe, 3080, så ville du kunne slått på DLSS-effekter og den type ting. Og du ville da fått en mye mer naturtro belysning, som ville da også gjort at karakteren og omgivelsene hadde sett mer realistisk ut. Men som sagt, dette her... Hva for noe? Nei, du bare har sett kreve lønnsforhøyning i Homs biblioteket. Ja, jeg må si at dette her er utstyr de burde ta seg råd til å kjøpe til meg, altså. Herregud, det er det minste å forvente. Jeg skal sende melding til Leikny. Det er bra. Ja, men altså, dette her er da kanskje nærmere det du ville opplevd på en PlayStation 4 og PlayStation 5 i forhold til grafikk. Fordi der er de jo en og begrenset hva de kan prosessere, fordi de har jo en fastsatt hardware. We'll talk later. Emergency protocols active. Møte, okay. System security confirmed. Det var der du skal. Nei. Det er bare grunn til å se meg. Tenk hvor kjipt det er å jobbe i dette rommet her med denne belysningen her, da. Ja, det er ikke noe gøy. Ser ikke ut som det er nødvendig at de har den fargen, så ja. Så kult, og japanese might buy it. Dette her er jo 80-tallet i fremtiden, så estetikken, alt sammen er jo ikke nødvendigvis sånn som vår fremtid er sett for å være, men hvordan de ser for seg fremtiden på 80-tallet. Så det er jo derfor en del av teknologien som er her, er ikke nødvendigvis videreutvikling av vår moderne teknologi med smarttelefoner og så videre, men heller da videreutvikling av teknologi fra 80-tallet. For det er jo en retrofuturisme dette. Det er jo litt kult at de har gått for den vinklingen. De kunne jo like gjerne satt liksom det originale roleplaying-opplegget som en tatt brien inn med den teknologien vi har i dag. Så det er jo kult at de heller har beholdt liksom den tanken at dette her er hvordan de så på 2000-tallet på 80-tallet. De er about to begin. Ikke det ser nok så modern ut, skal jeg innrømme. Det er kanskje noen sånne floppy diske som ligger rundt omkring. Det var noe sånt det plukket opp i sted. Just as we thought. Ja. Her er vi på teamsoverføringen av et møte, ser jeg. You know what to do. Start now. De er slemme folk. Han der er bad news, ass. Jeg håper han er sjefen min. Det ser ikke godt ut. Director Abernathy. I
watched the vote. What the hell was that? A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. As we agreed, I got rid of the problem. I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council. Do you understand what the cover-up will cost? Det høres ut som Arasaka Corporation er shady dudes. Now we gained a week. That's a win. Og det er det vi jobber for. Det minner meg om FIFA. Om EA? Ja, EA og FIFA. Det er EA boardroom meeting. Oh my god. Ja, dette her er jo den fremtiden vi gleder oss til. I hate that bitch. I always have. Synes det er litt frekke språket. Ja, veldig. Det er veldig, veldig sånn der jazz med gutta-klubb, dette her. Ja, det er nok det. De har nok litt sånne Blizzard-problemer, tenker jeg. Ja, ikke til å si, er det Blizzard, kanskje? Ja, kanskje heller det. When she became director of Spec Ops. And that's when she finally shoved me in it. Kontrollmessig, så langt fungerer kontrollene mye som jeg ville forventet. De kontrollerer bra, men jeg har jo ikke fått begynt på combat eller noe sånt enda. Så jeg vet jo ikke hvordan det faktisk vil føle å spille da. Så jeg håper jo at det blir litt mer gameplay og litt mindre dialogsimulator etter hvert. Jeg var litt sånn bekymret for at det kommer til å være en halvtime story exposition før du får gjort noe. Ja, men det er ikke det typisk da med AAA-spillene i dag. Det er jo sånn... Det er sånn, i hvert fall de siste spillene som jeg har begynt på å spille sånn nyere spill, jeg føler det tar... Åja, jeg er nesten 2 timer inn i spillet, der kom liksom title... Ja, ja, det er noe som vanlig. Skjermen opp. For nå er det ferdig med... Ja, really. Det er hva jeg har kollektet over de siste ukene. Biometrics, trauma team card, names of her closest associates, driver, chief of security, lover, lover's husband. Everything. Use it and make sure Abernathy won't be a problem anymore. Set it yourself. She's left me no choice. Informasjonen inn i hodet. Ja, de fleste folk har jo en sånn der... Vi har ikke utviklet Bluetooth. De har en dock over øret som de plugger ting inn i hjernen. Det er sånn spesielt i sånn teknologiske fremskritt å komme frem til det, men ikke liksom Dette her er jo så klart fremtiden som Elon Musk ønsker seg med sånne Neuralink og sånt. Ja, ja. Det blir gøy. Kanskje det er Elon Musk vi snakker om. Åja, han vil gi meg penger. Fikk ikke med meg hva han snakket om. Ikke at jeg har spilt det, men av å se på det, det minner meg litt om The Deus Ex. Ja, det er jo i samme setting, eller samme type setting, selv om så klart det er jo helt forskjellig fiksjonsuniverser. Jo da, men det, jeg får litt den samme feelingen av å sette klipp og gameplay fra det. Ja. Nei, men det er en veldig, veldig passende sammenligning. Men så klart, nå har jo bakgrunnen vår, siden vi er en corpo, vi driver jo på med de skittende business dealingsene, vi jobber for shady bosses, som åpenbart driver på med drap av viktige diplomater og så videre, for å styre verden. Vi er jo ikke så veldig clean selv. Så vi begynner jo fra... Hva sa du der? Skal ikke du just oppdrag med oss å drepe en kar? Jo, en annen person. Ja. Skal jeg snakke med Jackie? Oi, får jeg telefon? Oh, Jackie er en kompis min. Jackie og Jenkins. Leroy? Need your help, Jack. Got some biz. Always biz with you, Mano. You in some trouble? Not yet. Right now, I just need a soul I can trust. That kind of sounded like a yes. No, this boat. Meet me at Lizzie's. Be there in an hour. Wrong day. Det virker som Jackie er en kompis, så hvis jeg var litt sånn her kallmann tidligere, så var det kanskje en feil. Men sånn er man av og til. Skal vi se, her har vi en... Ja, for det er sånne greier man kan gå rundt og finne i hele spillet som gir deg da mer bakgrunnsinformasjon fra spillverden. Jeg plukker de med meg fordi jeg er en samlemaniker, men jeg kommer ikke til å se på de akkurat nå. Her er det et kart også, det har ikke jeg merket før nå. Kan jeg løpe? Hold inn i skift. Jeg kan kun hoppe. Nei. Det er for hoppe i stedet. Tenk, millionvis av dollar i cybernetic implants, han kan ikke løpe. Nei, jeg måtte velge. Hoppe eller sprint. Det...
Kanskje flere. Brukte konfirmasjonspenger på å få bra bein. Det er en demping i knærne. Det er viktig å investere i det. Ja, jeg har byttet ut menisken, begge to. Your point. They're clean. Like we run orphanages clean. Bleached server clean. We suspect they flagged him and are feeding him phony data. Should we greenlight Exfil or let him keep looking? Keep him there digging. We invested way too much getting him back to back out. Du har jo spilt dette før, Lasse. Vet du hvor mange timer du har brukt i det fra før? Jeg brukte ca. 45 timer på første historiehjemmespillingen. Og så begynte jeg på nytt for å ta liksom sånne content utenfor, og da har jeg brukt totalt ca. 65. Så jeg har jo spilt det ganske mye, og jeg har ikke hatt store problemer når jeg har spilt. Men jeg har jo også spilt på PC, som har hatt mindre problemer enn konsolene generelt. Nå er jeg på PC med. NOG her. Jeg har fått mail. Men du har spilt gjennom historien kun én gang? Ja, jeg har spilt gjennom historien én gang, og da var jeg en street kid, så jeg hadde jo da en helt annen bakgrunn enn det vi har nå. Ja. Da hang jeg med Jackie på gaten, og vi rølpet, rett og slett. Men nå er jo jeg en businessmann, og hvordan jeg kjenner Jackie, det vet jeg jo ikke. Nei. Men nå skal jeg i hvert fall ut av dette her business-hovedkvarteret mitt. Men ja, det er åpenbart at jeg har en sjef som er shady, men jeg er åpenbart sjef for han kisen der, så jeg er ikke den laveste i autoriteten. Det er noe greit å vite. Du er middleman. Ja, the middleman. The middle manager. Jeg er avdelingslederen. Jeg synes bare det var rart at de hadde e-post på PC og ikke den her hjernetingen. Det er jeg helt enig. Men det er sikkert ikke Bluetooth, tenker jeg da. Ikke trådløs. Her er kamera overalt. Som en vei i London. Oi. Hva er dette for noe? En bil? Jeg håper du kan fly den tingen. Please provide your destination. Destination, Lizzie's bar. Noted. En route. Oi. Her kan jeg ta meg en drink. Hvilken luks. Se, nå må jeg sette på pause, for jeg vet hvor vi kommer nå. Så da går vi inn her på settingene og passer på at dette her fremdeles er bra for hele familien å se. Skal vi se. Er det vel på video, kanskje? Skal vi se. Ja, som dere ser, så er det veldig mye settings. De fleste av settingsene her er også på... På konsolen vil jeg tro, men mye av dette er jo så klart relatert til PC, der man har mer fleksibilitet på innstillingene. Ja, men litt blod er jo ikke farlig. Det er jo ikke blod, det er bare ketchup. Ja, det er sant. Nei, vi bare kjører på, tenker jeg. Her sitter jeg i den fancy bilen min med den fancy drinken min. Dette her er livet. Det er sannsynligheten for at du krasjer. Rimelig høy, vil jeg tro. Og så på høyre siden ser vi da aksjekursene som alle businessfolk vil se. Litt sånn Blade Runner-følelse av dette. Ja, det er jo det med de her blokkene å fly rundt i flygende biler. Og reklame. Da får vi jo litt mer følelse av settingen, hva de ønsker å vise oss siden vi så det selv. Se de store byene av dem, nå er det mye mer futuristisk. Definitivt Blade Runner, ja. Absolutt. Det var det jo direkte... Det var jo direkte referanse til Metropolis og Fritz Lang. Ja. Det er jo kanskje en av de beste sammenlignende sånn fra... Med tanke på epoken... Yes. Dette er bare tenkt. We weren't scheduled to connect till the end of the week. Nei, med 80-tallet... Ja. Med cyberpunker. Is everything in order? Jeg vil jo tro at Blade Runner er en sånn forløper til hele sjangeren, vil jeg tro. Things are dandy. Everything is. Og der er det jo Metropolis, gamle filmen, da. Selv om den er jo futuristisk, men den er ikke fullt så spett, da. Nei. Sure, okay. See you later. New job, get an upgrade. Ja, der var aksjekursen, ja. Ja, det er faktisk på mitt eget display.
Så det er jo en oppgradering jeg sikkert har fått på øynene mine. Men kan man investere liksom i aksje i spillet? Det vet jeg ikke. Jeg har aldri sett det der, for jeg tror ikke det. Men det var jo en greie i GTA 5, tror jeg, at det gikk. Var det det? Ja. Real water. Ja, dette er jo en rimelig dystopisk fremtid, da. Ja, det skal forvente seg Nestle på toppen, da. Sweet, clean speed. Da mener man jo så klart bare fart, ikke noe annet. Nå må dere seere huske at hvis dere er her i dag, og dere er under 18 år, så må dere få en voksen person til å sitte her med dere, for dette her er et spill for voksne mennesker. Eventuelt bare lukke øynene. Ja, og ørene. Og ørene, ikke minst. This looked like a landing pad to you. Could have fucking crushed us. Oh, nice. Jesus Christ. Oi, jeg er badass. Oi. Her kommer de og prøver å bølle meg, og så er de så lett å slå vekk. Sjekk den buksen, herregud for stilen her. Ja, ah, det er MC Hammer. Men disse her sine robotdeler, eller cybernetic augmentations, er jo litt mer primitive. Her ser du jo ledden og sånne ting, så de er nok litt mer street disse her enn det jeg er. Ja, nå har jeg så ut som jeg er en av sånne her, litt sånn shady nabolag enn jeg var tidligere. Jeg kan ta bilder. Åh, der er det meg. Ja, for det er en fotomode, kameramode, den har jeg aldri brukt faktisk. Den skal ikke vi sette oss for mye inn i akkurat nå, tenker jeg. Men det er noe kult. Kan nok ikke si at du ser ut som en businessman, men... Gjør ikke det? Jeg har jo en dress og greier. Lilla Bart. Har du sagt noe på meg? Sånn er det i fremtiden, da har man lilla Bart. Ja. I don't want any trouble. Just here on business. Good to hear. Hun ser veldig plastikk ut. Men som Helene snakket, det er sikkert på grunn av settingen. Hun skal nok gjøre det. Jeg synes det ser kult ut, jeg, altså. Her var det en greie. Rett inn i utestedet. Jo, men vi kan danse. Sånn ser det altså ut da i nattklubben i fremtiden. Nei, ikke så annerledes som de nattklubbene vi har nå. Nei, det rimer. I Berlin. Er det dansegulvet et annet sted? Vanligvis i sånne spill der det er et sted man kan danse, sånn som i Vampire the Masquerade Bloodlines og så videre, så er det liksom alltid et sted man kan stille seg, og der får man lov til å danse. Men jeg ser dessverre ingenting sånn her. Så hvis man skulle rate dette spillet fra 0 til 10, mangel på danse, det er et stort minus, ass. 2 av 10. Her er vi Jackie. Vi er åpenbart homies. I got sparks flying between the Valentino boys and Maelstrom. Eddie's there for the taking. As long as you don't get flatlined. Yeah, I know how it is. Can't complain, but we ain't here to shoot the shit about me. Let me hear about this problem of yours. Data shard. Take it. Ja, inn bak øret. Ser litt ut som John Cena. Jeg vet ikke, jeg ser ingen der, jeg. Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No trail. Hard Eddie's only. Got the money. Full crew job for sure. Techie, maybe two. A runner with a gold-plated brain. And a driver with wheels from hell. Not to mention, a solo. Piece I'm missing. That what you need from me? My trigger finger to zero this lady? Thought I could always count on you, Jack. Well, you know me. I'm not all sunshine and rainbows, but this job ain't my style. Actually, I didn't think it was yours either. You know how Arasaka operates. Or, okay, maybe you don't.
This isn't a professional request I can refuse. But I can. And I am. And you should too. Now, what do you say we liquor up and talk live? Gracias, mamita. Double tequila with grenadine and lime. Nothing better for your nerves. To this. Han er noe show me, men. Så jeg, selv om han sa nei til meg. You raise a glass to your mama, your hermana. To the mamacita you meet at the bar. But this doesn't say a damn thing. To this. Så er de danser. Heldig griser. All the rest of that corpo bullshit. Vel, hvis du kan kalle det dansing da. Ja, litt sånn epileptisk anfall på dansegulvet. Er dere dansegulvets liv når dere er ute på byen vanligvis i en ikke korona-situasjon? Ja, jeg kjører en sånn litt epileptisk stil. Hva med deg, Helene? Er du queen of the dance floor? Nei, jeg kan ikke akkurat si det. Er du mer queen of the dance floor enn de her? But you're not on top. Saburo Arasaka is. Kanskje akkurat. Jeg føler han med den gulljakken, så der har du meg. Ja. Maybe someday. But for now, I'm still well within their reach. You'll always be within reach. Always re- Hey, you lost? You got a problem? Oi, det er samme klasse som meg. Is that right? Did Jenkins send you? Don't believe I know you. You don't. We know you very well. Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with us. No, don't believe I will. That's between me and Jenkins. Åh, interessante øyne av han der. Fuck! Star Trek. Jodie LaForge. Pretty sharp dive, huh? Your access to company networks is hereby revoked. In 2 minutes, any company cybernetics in your possession will cease functioning. Give us the data you received from Jenkins. This will conclude termination yeah. procedures. Alt ettersom hvilken franchise du holder med. Ja, for der er jo det skumle i cyberpunk-universet, er at hvis du er en del av the corporations, så eier jo de alt cyberware du har på deg, alle disse her modifikasjonene. Så nå som jeg blir sparket fra jobben min, så blir jeg også sparket fra bruken av cyberwareen de har gitt meg. Det er jo Bill Gates sin største drøm. Ja, ja, det er jo derfor vi får 5G-installasjon i disse dager, alle sammen. Ja, alle sammen har fått seg litt 5G. With the formalities? Yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding her of a piece of rot like you. Stand up! Hjelp, Jackie! Hjelp! I think you fellas might have forgotten just how far from home. Han er jo en homie, jo. Not sure this body was your style. Jeg har jo akkurat tro faen, men han virker jo rei. Kom an, John Cena. Hjelp dere. You start shooting, maybe we join in, huh? Before you know it, somebody might die today. We have what we came for. It'll do for now. Interessant buksevalg, eller chapsvalg. God gamle Levi's. Mm. How you feel? You all right? I can't. I can't breathe. Need help? No. No, it's just withdrawal syndrome. Sort of. I think they cut off my hormone regulators. Biomon and SAT analysis system. Body's got to adjust. Hey. Hey. Should I get you to a ripper? Or, I guess, maybe trauma team's on its way. Ja, de dropper mye terminologier som man kanskje ikke er kjent med hvis man ikke er kjent med cyberpunk-verden. Men det er også kult for oss som er kjent med cyberpunk-settingen, cyberpunk 2020 spesifikt, og se at de bruker da den terminologien som man er kjent med. Men hvis man kommer da helt blind inn i dette spillet, så vil jo det være veldig desorienterende hva de egentlig snakker om, man føler at det er nonsens. Og det kan jo trekke folk vekk fra opplevelsen. Jeg synes det er en positiv ting. Jeg liker spill der du ikke blir forklart hva som skjer før lenger ut. Sånn som Dark Souls. Du vet jo ikke hva noen ting gjør, men etter hvert så lærer du.
Men i Dark Souls spesifikt så er det jo altså de gir deg drypp av kunnskap og informasjon av historie hele veien. Her forteller de liksom ikke hva, altså du kan jo tolke deg frem til hva en Ripper er i settingen om at altså, okay. Vi snakker om Cybernetic Implants og Ripper, da er det sikkert en Ripper-doktor snakker om. Så finner du ut av det etter hvert. Men det er jo mye som går uforklart, tenker jeg. Og det kan være både positivt og negativt. Positivt for meg, jeg liker det. Ja. Ja, det er ikke noe som... altså, du må jo være mottakelig til å skulle sette deg inn i en... Nei, helt ny verden, da. Så, men for meg så er det ikke noe avskrekkende. Men hva har skjedd så langt vi har fått sparken når vi har gått rundt på kontoret? Nå skal jeg henge med Jackie. For nå er jeg jo fri fra Arasaka, håper jeg. Og jeg ser veldig charmerende ut. Ja. Oi, kjøper bil. Ja, han fikk jo danse. Han er mye flinkere enn vi var. Fikk ikke danset engang. Hvis noen av dere så trailerene før dette kom ut, så var jo denne segmentet her, var jo en del av traileren. Så det er kanskje gjenkjennelig for meg. Ikke kjent, ja. At da ikke Barton matcher med hår i hvert fall. Ja, det er et veldig kreativt valg på Bartefronten, altså. Check we're looking for somewhere in this building. Probably crawling up in the hole of the kidnapper. Det blir stilig. Det høres ut som en sånn koronakrise-greie. Got you a little something. Cabin fever etter hvert stengt inn for lenge. Guess you need to brush up on your dance moves. Ja, her får vi mulighet til å ta en tutorial, men det har ikke vi tid til. No time. Maybe later. Skip tutorial. Yes. Vi har tutorial i 45 minutter, da, så det er på tide å få litt gameplay. Let's do this. Etter nå har det vært en fin sånn interaktiv visual novel. Ja. Elevator. Draw a weapon. Der, ok. Få fram pistolen. Dette er hva jeg har equipet, ok. Og det er jo det naturlige spørsmålet, kan du skyte Jackie? Har jeg lyst til å prøve? Nei. Yeah. Han legger faktisk sidepistolen jeg sitter på. Ja. Kanskje jeg kan slå han? Hvordan slår jeg? Kujone. Der blokker jeg. Der slår jeg, ok. Du har spilt med PC og... Ja, så for meg å spille med kontroller sånn som jeg gjør nå, det er jo helt nytt. Dette her blir jo spennende. Oi. Hvordan er det å sikte? Jeg vet ikke, jeg har jo ikke siktet på den nå. Altså, kontrollen beveger seg jo greit, men han er jo veldig treg på sensitivityen. Ja. Targets Sandra Dorset. Targets Biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time. We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad. Squad. Charming. Calm the hell down, both of you. Almost there. Yeah, Bug. You focus. Ser ikke ut som det beste. Jeg er ikke sikker på om jeg ville leid noe her, altså. Nei. De har en automat i korridoren, og det er jo allerede en fordel. Ja, det er ikke mange plasser som har. Fremtiden ser jo veldig flott ut. Det er litt sånn som nådagens Japan blandet med 80-tallets USA-slum. Looking for 1237. Ja. Target should be inside, but I got zero eyes on her bioma. Fingers crossed, it's not too late. Oh, I hate this life or death shit. Hurry. Try hacking the door. Think you can trip it on your own, V?
Her kan jeg hacke. Hvordan gjør jeg det da? Execute. Det var ikke vanskelig. No profile. Nei. Det er vel kanskje en sånn skill check på det, vet ikke. Det kan være. Your movie. Teknomusikk også. Operasjonsgreier. Is that her? Is that our target, V? Yeah. Sandra Dorset's protected under Echelon 2 Corpo Immunity. Our girl's top shelf. V, Mira, eyes up. And the hell's ahead. Girl, be quiet, V. Hva skal jeg snike? Keep me calm. Ah, her er det snikemodus. Assassin's Creed, the future. Men kan du la være å bare skyte han og... Det kan hende, jeg har ikke prøvd. Jeg kan enten ta liv av han, eller jeg kan bare slå han i... Nei, slå han i svime. Og vi er jo totalt snille, vi slår han i svime. Og legger han i en fryser. Jeg vet ikke om det var egentlig var snilt å gjøre, men greit nok. Nei... Jeg tror de er nødt til å pusse opp litt her før de får solgt leiligheten. Hva er det? Husk barn, dette her er en 18 års aldersgrensespill. Så hvis du er yngre enn 18 og ser på dette her, så bør du ta og få en voksen til å sitte seg ned og snakke sammen med deg om dette spillet. Sånn at du vet hva det betyr. Ja, endelig ble pistolen fyrt. Hva? Ikke gå i veien for meg, Jackie. Jeg merker at det er veldig vanskelig for meg å sikte med kontroller. Det er ikke jeg vant med. Men det er kanskje noe, auto-aim da? Ja, det er litt, merker jeg. Hva er en håndgranat? Hva er det? Merker du veldig stor forskjell fra når du har spilt med første shooter? Ja, altså jeg er jo mye mer vant til å spille shooters med mus og tastatur. Og da er jo siktingen mye enklere for meg enn med kontroller. Ja. Jeg ser at du har statuskåpet også, det er ganske fint for mye om skytespill. Hva har jeg? Statuskåpet, sånn at ikke du heales automatisk når du går i kopp. Ja, det er jo veldig greit, for det er jo en ganske typisk moderne ting, at man regenererer helse. Ja, det er jo faktisk RPG-håpet. Hit points, rett og slett. Room he's in looks out on the balcony. Jeg fikk, og her nede i venstre hjørne så har jeg faktisk healing som jeg kan bruke. Litt sånn som Stimpaks i Fallout 4. Ja. Oh no. Tror ikke dette var rett sted. Stå på kartet hvor du skal. Åja, det er et kart, Jørg. Der er det jo fiender også, ja. Hei! Er det en løpeknapp i dette spillet? Han kan bare hoppe deg, kom i frem til. Hva her er ammunisjon? Oi. Ah, Jackie fikset det for meg. Don't see any movement on the sensors. Looks like you got him. You're clear to go. Shit, where the hell's our target? Look around. Gotta be there somewhere. Og nå sluttet det combat music, nå sluttet jo musikken. Så ser jeg for meg at spillet forteller oss at nå er kampen ferdig. Det synes jeg er litt kjipt da. Oi. Jesus fucking Christ. Hva er det her? Think I got her. Got our target.
We make it? She alive? About to find out. Nudity. Det er bra at vi ikke er i USA, for da hadde politiet kommet på døren. Jacking in. This does not look good. Dette ser jo litt praktisk ut da. At man bare kan plugge inn i denne socketen og finne ut hvordan helsen bruker. Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed. Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus. Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place. This is tubs, ice, hooks, and cleavers. Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neuroport. Find a shard. Ser dere øynene hans som dette skjer, eller irisene? Found a shard. We're moving now. Yeah, attention to detail. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds. Biomon claims Troma will be here in 3 minutes. Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and... Ah, the amerikanske healthcare system. Let's get her off that ice. Ah, fuck! She's flatlining! V, need to know Jackie, air hypo! Fuck, this is bad! Hey, catch, vato! Det var sånn som jeg brukte i sted, på meg selv. I think... For å stå opp på morgenen. Ja da, det er viktig det der. Det er kaffe med det. Kaffe og air hypo. Ja da. Viktig del av cyberpunk-frokosten. Oi, det var en stor rifle. Jeg har jo nesten det. Jeg har jo Ventolin, som er jo sånn astma-medisin, og det føles litt som det, tror jeg. Her har vi morgendagens reklame. Ja. Leger slash anti-riot politi ser det ut som. Ja, kan jeg få legge meg fram her? Hvordan gjør jeg det? Der. 5 steps back. Now. Ikke noe thank you, liksom. Nei. TT-133 to control. Patient NC-570-442 secured. Stimulus being administered. 70 milligrams dopamine. 110 norepinephrine. 800 for penicillin. Hva? Tror dere ikke faller ut for? Det er sikkert sånn invisible wall. Hallo, prøv da. Kanskje, skal vi se. Vel. Det gikk han. Ja, det gikk jo han det da. Ja, men vet du, i moderne spill så de ofte burde slutte med sånt. Så ja, det var jo en positiv pluss i boka av Cyberpunk. Ja. Få se hvor langt tilbake vi ble sendt. Ja, ok. Det var ikke langt. Det er jo et hyggelig. Hvis det er en indikasjon på hvordan autosave-systemet fungerer etter spillet, så er det veldig bra. Ja. Du likte den skjermen når du hopper ut for Critical System Fail. Ja. Det er veldig mye detaljer rundt omkring, altså bare støff som ligger slengt rundt. Så du kan plukke med deg. Ja. Det er kult. Neste parten som jeg har plukket med meg så langt er bare junk. Jeg er ikke helt sikker på hva vi kan gjøre med den nå, men etter hvert så kan vi bygge ting ut av. Sånn som i Fallout 4. Du vet aldri. Ta med deg alt. Cut my wires now. See you in the near future. Listen, Mano. I got this thing. Mind if I borrow your wheels? I got a day with Misty, but I can't take the metro. How's it gonna look for me? Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it. Der ser du overgangen fra liksom å
guns blazing og redde en dame som holder på å dø, til jeg skal på date med damen for å låne bilen. Hele spektret. Yes. Wakako on the hollow. Tell her the job's done. Oh, ja, telefon. V, how did it go? Our client is alive and well. No future. Relatively well. Trauma team took her off our hands. She'll recover. Splendid. Your payment awaits you. Ready to come and grab whenever you like, even right away. Så sitter jeg flere med tanke på at det er ekstremt gjennomført, selv om du har fått litt sånn holdt i handa til nå. Hva tenker du på? Hva er gjennomført da? Det er alle detaljenivåene, og skuespill, og stemmegreier, og de små detaljene i teksturen. Combat så nok så basic ut, men sånn morsomt basic da. Ja, altså, combaten er absolutt... Han gjør det han skal gjøre. Han er ikke så veldig avansert, men altså, det er likevel helt greit å gjøre. Det er ikke så komplekst. Det er ikke basic på en dårlig måte. Altså, nei. Neida. God type basic. Ja. Point det, gun shoot. Ja. Ja. Du må ikke lære deg en million komboer og sånt, ser det ut som. Så hvis du liker first person shooters, så er det jo, du vet hva du går til. Ja. Men så er det jo et open world spill. Det har vi ikke fått sett til nå, da. Nei, så langt har vi bare fulgt tutorialen. Og nå er det jo Jackie som kjører siden han skal låne bilen. Og jeg kan avsløre at etter denne seksjonen, når vi da blir dumpet av bilen vår, så begynner den åpne verdensdelen, men med begrensning. Den fulle åpne verden skjer først etter du er ferdig med første kapittel. Can't stop digging Night City. City like any other. It's bigger. No, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here. Starving. Let's grab a tight bite. Dette var den musikken vi hører nå, det var sånn copyright safe musikk. Ja, dette er fri musikk. Det her må jo være det første spillet som har inkludert en sånn setting som kan sette på copyright-free. Ja, jeg tror dette er det første. Å nei. Det kommer skummel musikken. Fucking dry, Jackie! Oi, oi. Come on, bitch! Can't keep her steady! Hold tight, V! Holy fuck! Pumpa andre Adeline her. Got you, asshole! V! Aim for the driver! Her er ikke lett å sikte, altså. Nei. Det var ikke snitt. Og så ga musikken seg, så det er en veldig tydelig indikator på når det er action, så er det en sånn combat music. Ja, det, og så hadde jo kommet frem til at dubstep, det er greia i fremtiden. Ja, i 80-tallsfremtiden så er det dubstep folk hører på. Ja, det var mye gøyere hvis det var sånn 80-tallsbangers. Altså, ja, for sånn cyberpunk, altså, man tenker at det skal være mer rock'n'roll enn det det er, men det er åpenbart det er ikke det. Men det er jo så klart, altså, ja, det er jo greit med dette 80-tallens fremtid i setting, men de vil allikevel, altså, de legger inn moderne eller fortolkninger av settingen for nyere tid som ikke nødvendigvis er cyberpunk 2020. Altså, dubstep er jo, det er jo litt sånn punk i estetikk. Skrillex, han ser jo noe som punker ut. Det er jo liksom elektronika sitt metal-sjanger nesten. Jeg vet ikke hvor de som har laget spillet har dratt inspirasjon fra. Det er en god blanding. Det er jo da selvfølgelig dette cyberpunk pen and paper, og så er det Blade Runner. Og så er det Ghost in a Shell, og System Shock, og Deus Ex. Så det...
Jeg tenkte ikke Ghost in the Shell, men når du sier det, ja. Ja, jeg hadde samme reaksjon når jeg leste det. At, nei, ikke foreløpig, men sikkert når du kommer litt mer i den open world. For jeg kan definitivt se hvordan det passer inn at jeg har dratt inspirasjon derfra. Disse automatiserte killbåtene begynner veldig om Robocop. Av Verhoeven. Ja. When am I not nice? Always? Jeg får litt sånn der Starship Troopers følelse av disse reklamene sånt du så i sted og hørte på voice-overen. Ja, reklamene er veldig, veldig over the top i dette spillet, og det er jo kjempekult. Ja, du minner meg om Verhoeven. Ja, det er litt sånn, for meg, en veldig Blade Runner med de reklamene. Det, ja. Ups. Her er det radiokanalen. You look like your average bust. This ain't your average badges. That's Backstack. CPD's Apex Predators. M-Tech rolls in when things fly out of hand. Gonks out there, though. Just a midday snack for him. Well, show's over. Poor bastards. But they had it coming. Så der har vi framtidens politi. Ja, de virker jo som snille folk. Ja. De har jo sikkert alle lovdata rett i hodet sitt, sant? Så de... Ja, det er jo sant. De vet jo med en gang at de er innenfor loven og gjør hva de gjør. For de får jo, som du sier, lovdata rett i hodet. Almost at your place. What about you? Not likely to make it back to Hayward now. TLV? They'll let me through. Sure about that? Oh yeah. I'll play nice Jackie again. Du kan kjøre biler jo selv etter hvert, sant? Ja da. Det å kunne kjøpe mye forskjellige biler og motorcykler og så videre er en stor greie i spillet. Så du har også en del fleksibilitet. Jeg leste også at det finnes en motorcykel fra Akira. Ja, visste jeg det. Eller den ikoniske motorcykelen til Kanada. Nå har jeg levelet, og da har jeg et poeng jeg kan bruke. Hva skal vi være flinkere i? Jeg tror vi skal være cool, jeg. Cool er best. Ja, hva skal vi være for noe her? Ja, for her som dere ser, så er det jo ganske store level-greier, der du kan velge hva du skal spesialisere i hver av de forskjellige sjangrene. Så body er jo typisk med nærkamp og å være rask. Reflexes, shooting, technical abilities, hacking, crafting engineering. Cool er... Å være snikmorder generelt sett, og intelligence er hacking og så videre. Så siden vi er gode i det vi er, så tenker jeg vi kan være sniket og sånt. Skal se hva valg vi har. Men uansett, hva vi tar her nå er ikke så veldig relevant. Men det er verdt nok å se at altså, det er mer dybde enn det du har sett så langt. Fordi det er jo mye karakterutvikling du får etter hvert som du spiller. For i bunn og grunn så er jo spillet et rollespill. Så du gjør oppdrag, du utforsker den store verden. Du gjør quests, du kan gjøre tilfeldige ting, du kan egentlig finne på hva du selv vil, og så får du XP og levels. Her har vi spillverden. Det er en ganske stor spillverden som du kan utforske. Ja, og nå er ikke alt tilgjengelig heller. Nei, nå i begynnelsen så er de broene her sperret, så du har bare, det er litt sånn som i GTA, med at liksom du bare har GTA-teknikk. Ja. Så du har liksom en begynnelse, bare du har litt område, og så ut... får du mer tilgang etter hvert som historien utvikler seg. Så, ja, men da... Jeg er litt på kanten, så kjøper du selv. For det høres ut som det har vært en positiv opplevelse for deg så langt da. For jeg tenker, nå tar vi jo opp til Vino Evio i blokken som han bor i. Så jeg tenker et fint sted å avslutte spilldagen i alle fall, er at han kan ta og legge seg i sengen sin. Eller i ringen. Forgot earlier. Runner I know.
Men det er ikke mye fred å få her i det spillet her. Nei, det er mye. De ringer oss hele tiden. T-Bug vil skrive på. Det er jo litt sånn som GTA. Ja. Cousin Roman! Nei, Cousin Nico. Ja, nei, Cousin Nico. Hello, cousin. It's your cousin. You want to go bowling? Ja. I'm a little busy. Midt i en gunfight med 200 mennesker og militære etter. I'm a little busy right now, cousin. Ja, her har vi enda mer sånn her... Ja, du kan kjøpe burrito. Kommer en liten cash tuner og kjøper det. Men ser du hvor mye penger du har? Jeg ser ikke noe sånn... Ja, helt til venstre så ser du en transfer minus 10, så nå har jeg vel 900 penger igjen. Ja, det er jeg. Mm. Du er jo stinn av grunn. Ja, ja. Stupid gates busted again. Third time. What? You paid to get it fixed the last year. Vi, som vi heter, har jo en ganske kul leilighet da. Ja. Det minner meg veldig om Fifth Element, egentlig. Mm. Oi, se der. Jeg kan ikke sette sånn av kulene i sofaen. Det var den styggeste puta jeg noen gang har sett. Takk takk for det. Se på TV. Ja, her kan man sitte og kose seg. Ja, etter man har vært ute på gaten og tatt livet av mange motstandere, så er det kanskje greit å komme hjem til leiligheten og slappe av litt. Ja. Og da kan man for eksempel gå inn i dusjen og ta seg en dusj. Og sånne detaljer er jeg veldig glad i. Jo, men at han bare han vasker seg med klærne på, da. Ja, nei, altså, så langt ser vi ingen klær på han, men... Går det an å bruke kameramodus her? Nei, det ser ut som det er bundet til Sims. Det er kanskje like greit. Men sånne detaljer kan du finne ut av selv hvis du låner dette spillet på biblioteket. Oi, herregud, hva er dette for noe? Uff. Oh, ja, sånn, ja, det er jo det gamle... Ja, ja, ja. Ja, sånne 70-tals greier. Ja, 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 ja. Foreldrene mine hadde det. Det var populært, det. Han ser litt creepy ut, da. Ja, han ser ikke helt god ut. Ser ut som han har en god seng, altså. Ikke nødvendigvis myk, men god plass. Nei, så steinhard ut. Og så la han seg sidelengs. I senga. Så du det? Ja, han gjorde det. Men sånn er det ofte man legger seg på harde senger, for du kan ikke ligge på ryggen av magen her. Jo, men han la seg vannrett liksom inn mot senga, så han lå ikke med beina. Ja, han lå ikke seg den veien. Ja. Ja. You got up. I think I might have caught something when I jacked into that corpo's biomine. Jeg tror det er første gang jeg ser bilder fra spillet hvor det er dagtid. Ja, for det er jo den klassiske Cyberpunk, at det alltid regner, det alltid er natt. Blade Runner. Men det er mye dagscener i dette spillet, og da ser jo spillet også fantastisk ut, som du ser ut vinduet her nå. At nå får jo man en mye mer romfølelse av det. Ja, altså det er jo ofte et problem i spill og i filmer med CGI, men hver gang det skal være lyst, så ser du hvor, liksom, hvor kjipt det ser ut. Mm. Men det ser bra ut dette da. Men da må vi faktisk gi oss, fordi nå har det gått en time vi har sett på den første timen av Cyberpunk 2077 her. I dag har vi spilt på PC, så den siste patchen har ikke gjort det mer uspillbart for meg. Jeg hadde jo originalt sett ikke store problemer med det når jeg spilte det når det kom ut. Men litt sånne glitches og litt rare ting var det jo. Akkurat nå, utenom den ene døren vi så ganske rimelig tidlig i denne, så har vi ikke sett noe som helst som har oppført seg veldig rart. Så det er jo... Ja, det har gått veldig fint. Det lover jo bra. Om dette også betyr at patchen har gjort det bra på PlayStation 4 og PlayStation 5,
Xbox One eller Xbox Series X, det vet jeg ikke. Men hvis du lurer på det, så er jo det lurer at du bare bestiller det på biblioteket og låner det av oss, ser om du kjører godt på konsolen din, og så i tilfelle kjøper det, hvis du vil ha det selv. Eventuelt hvis du klarer å spille de ferdig i løpet av 2 uker, så går jo det helt greit å bare låne det av oss også. Men vi kan jo ta den raske greia på slutten av spillet, hva dere syns om dette her, om det har levd opp til deres forventninger. Helene, du kan jo begynne. Før, så du er jo ikke kjent med Cyberpunk-settingen, men kanskje du har fått et mer inntrykk av i alle fall hva de prøver å presentere her nå. Så dette er ut som et spill som du vil spille videre? Jeg må si at jeg er litt overbevist. Ja. Jeg er litt intrigued. Jeg er jo veldig glad i når de legger veldig mye i detaljene. Så jeg synes jo det ser ut som en nysgjerrig. Ja. Yes, men hva med deg da? Du sa jo nettopp sånn at låner du på biblioteket? Ja, det er en god idé. Men hva tenker du, Sondre? Du sa jo nettopp at du lurte på kanskje om du skal kjøpe det. Er du på gli? Tenker du at dette her er, det er en opplevelse du må ha? Altså, jeg var på gli når de først annonserte, siden jeg er veldig glad i CD Projekt Red. Men jeg bare hadde en sånn følelse at det her kommer til å gå galt. Og det hadde jeg jo for så vidt rett i. Mens jeg snakket med andre som spilte på PC og sa, nei, det funker helt fint på PC. Så ja, nå er jeg litt mer tilbøyelig for deg. Jeg er jo ikke så glad i når settinga er såpass ensomme at alle er så sinnssykt badass. Jeg liker litt variasjon i karakterene mine. Men jeg tror kanskje jeg skal bare stikke ned og kjøpe med en gang. Jeg vet ikke om de har det på lokale biblioteket på Holmlia. Altså. Jeg tror ikke de har et spillavdeling engang her oppe. Men da kan du, ja, nei, det går vel kanskje ikke å bestille det gjennom BibSøk, det nasjonale søkesystemet for bibliotekene. For det er ikke, jeg tror ikke det legges ut spill der så veldig ofte. Men jeg tror ikke jeg tar sjansen på å spille det på Playstation. Jeg tror nok jeg tar det på PC. Nei, skal du prøve det på konsol, så er det anbefalt at du prøver det før du, at du låner det før du kjøper det til deg selv. Og som sagt, når det kommer, var det mye problemer. Om de har fikset det, det vet vi ikke. Så du får ta de forhåndsreglene for deg når du ser etter alternativene. Men da tenker jeg at vi må gi oss herfra i dag. Dette her var første timen av Cyberpunk 2077 fra Bergen Offentlig Bibliotek. Jeg håper dere er interessert i serien og føler at dere har fått noe informasjon som er verdt å bruke her. Og vi strømmer en gang i måneden. Siste torsdagen i måneden er vel det vi vanligvis gjør. Så til neste gang, hvis du ikke allerede har gjort det, hvis du ser dette live på Twitch, så må du huske å følge oss sånn at du får beskjed neste gang vi er live. Hvis du ser dette på YouTube i ettertid, så må du huske å like and subscribe og alle de der tingene som YouTube-personligheter sier om videoene sine, sånn at YouTube-metrikkene putter oss høyt på listen for andre. Men ja, til neste gang. Ha det bra! Ha det godt! Bye!